til vannet. Yes. Vi må ha mer vind. Da er det fint. Ja, nydelig landskap også. Og så ryddes litt i liner, så det gjør vi nå.
Jep. Klar? Jeg er klar. 1, 2, 3. Ja, Det funket. det funker. Ny dag. Sola skinner, vi har fin vind. Kjører medvind, så det går veldig fort. Vi tenkte å ta 15 på ratten, men vi byttet til 11, for det har blåst opp mer, og ja, nå har vi pakket ned i går med 15. Det var mer enn for mye vind. Så da vi fikk kajtene ned, trygt og hele. Lukka skade, har vi 11 i dag. Skal vi opp på Brenn. Og Svein, han finner jo en liten passasje, han. Som vanlig. Lunsjpause.
par meter per sekund med vind. Det var vind I sted da. Det var det. Jeg tror den er bare litt lenger opp. Den ble borte akkurat der vi sto opp. Nei, det kommer. Satser på det. Yes, da plutselig kom vinden. Så nå har vi hivet ned teltet så fort vi kan. Fått opp 15 kvadraten her. Det blåser bra. Så det blir spennende å se om det er passevind for 15 eller om vi skulle tatt 11. Aldri godt å vite. Vi kjører på I hvert fall. Ja, hva det du har med deg, Svein? Jeg tok med en liten akevitt, jeg. Da blir det akevitt. Ja.
håper egentlig at vinden snur snart da. Det var derfor jeg tenkte det var greit å stoppe her. Det var lovet nord og nordøst. Ja, nå har vi tatt lunsjpause nede i dumpa her. Det er vind fra alle retninger der nede, så mye knot. Så jeg var heldig som klarte å lirke meg opp hit.
tåke, kanskje. Det er litt sammen. Det er spennende hverdagen. Foreløpig går det bra. Sånn er det også. Plutselig så bare detter det. Forskjellige innretninger. Tåkebanken er plutselig borte. Det er ikke bak der. Noen ganger så må man ta på kaffepause. Der da. Tåka. Ja, vinden ble borte. Nå driver jeg og sjekker værmelding via satellittsender. Jeg har hatt fin tur hit da. Men nå er det helt totalt blikkstille. Så vi får se. Ja, da venter vi på vind da, Svein. Så sitter vi her igjen. Det er null vind, Ja, det er helt, null sikt, helt vindstille, helt ingen sikte. men vi klager ikke. Vi holder på humøret. Ja. Ja, her har vi nå vært siden i går ettermiddag, kveld. Jeg har vel snart vært her i 24 timer. Ja, 24 timer, ja. Så endelig har tåka lettet så vidt. Svein har kjent en svak vind fra vest. Som Nikolai ikke kunne kjenne i det hele tatt. Men vi håper på at det kommer vind i kveld. Og vi kiter uansett døgnets tider, bare vi har vind. Så vi er i hvert fall klare. Liner er sjekket. Skruer er strammet. Og alt utstyr er børstet. Bortsett fra teltet. Som vi skal ta med snart, håper vi. Ikke at vi har litt å gjøre. Men noe må vi finne på.
Og nå skal vi fly drone. Ja, da har vi vind da, folkens. Så nå hiver vi oss ut av teltet. Kjapt som bare den. Og håper på å komme av dere. Så later vi Edvard Brenn. Så har vi tenkt å få vind her, men det er ikke vind. Så vi er ute og går. Sklir ned. I vannet, så kan vi se. Så er det. Bare. Da har vi kommet ned fra Edvard Brenn. Så har vi tatt lunsj. Lite vindstart. Håper det kommer et pust. Det interessante er jo at vi nå har rigget opp i 2 forskjellige vindretninger. Så det er tydeligvis forskjell borte hos Svein og hos meg. Og nå fikk vi litt sol. Det hjelper på humøret etter, ja, i hvert fall 24 timer og vel, så det er i telt, i tåke. Så det er gleden å se solen, og ja. Det er det. Det forandrer ingen planene. Det var ikke noe vind i den dalen vi skulle inn i, så da blir det isfjord radio. Det er ganske langt. Men vi koser oss. Vi har nok mat. Vi har lyst på kite. Det er vind. Så da prøver vi det. Ut og kjøre. Ja. Det er også et perfekt sted å bli stående. Bare litt ut der. Det blåser akkurat nå. Sjekke. Så da får man is. Vann med overvann, så må du legge kiten med ski. Håper ikke det er linjer ut. Dette blir siste dagen. Vi venter nå på uttransport med scooter. Niklas i Veit og Øske har
er jo erfaren Svalbard-guide og har bodd der oppe, kjenner folk, så han har skaffet seg en kar som kommer. Fordi det er så lite vind at vi kommer ikke videre. Så da koser vi oss litt, bare her i liten vind, og slapper av. Det er så deilig å pakke ned en strøken kite. Ta den opp igjen, så det ser litt sånn ut. Ja, da er vi på tur hjem, Svein. Er du klar?